blid, imøtekommende, positiv. Lun, varm. Litt mer åpen, kanskje. Og så er det jo holdninger, tror jeg, til arbeid. Jeg tror vi står på litt mer enn folk flest. Det beste med denne regionen her er, det høres klisjéaktig å si ut, men det er liksom noe for enhver smak. Du er blant kamerater og venner. Og det er mye bra folk. Felles for regionen, det må jo være naturen og de opplevelsene vi har, altså mulighetene vi har. Samarbeid er aldri dumt. Det skaper jo arbeidsplasser. Da kommer det familier og bosetter seg.